I 2009 ble det forbudt å deponere nedbrytbart restavfall i Norge. For å sikre en langsiktig og miljøriktig behandling av dette avfallet, har kommunene på Agder gått sammen om å bygge et moderne forbrenningsanlegg på Langemyr utenfor Kristiansand. Hver dag transporteres flere 100 tonn restavfall fra husholdningene i Øst- og Vest-Agder til Returkraft. I løpet av et år brennes mer enn 130 000 tonn avfall. Dette gir en årlig energiproduksjon som tilsvarer forbruket til nesten 20 000 husholdninger. Returkraft er et energigjenvinningsanlegg. Det betyr at man ikke bare brenner avfallet, men også henter ut energien. I veggene på forbrenningsovnen ligger det nesten 100 km med vannrør. Vannet i rørene varmes opp til 270 grader, som er kokepunktet ved 50 bars trykk. Deretter brukes røykassen til å varme opp dampen enda mer, slik at temperaturen når 425 grader. Rensingen av røykassen er komplisert, men veldig viktig. Returkraft har brukt den nyeste og beste teknologien og oppfyller med god margin de kravene som norske myndigheter og EU har satt for denne typen anlegg. Det første rensetrinnet er et posefilter. Dette fungerer etter samme prinsipp som en støvsuger. Partiklene blir igjen i posene, mens røykassen går videre. Til sammen 903 poser fanger opp støv, tungmetaller og dioksider. Neste rensetrinn er en katalysator. Katalysatorens viktigste oppgave er å redusere utslippet av NOx, som er det mest skadelige stoffet for omgivelsene i røykassen. Returkrafts utslipp av NOx er blant de laveste i landet. Det siste rensetrinnet er et såkalt vasketårn. Vasketårnets oppgave er å fjerne rester av klor- og svovelforbindelser og det som måtte være igjen av støv og tungmetaller etter posefilteret. I vasketårnet dusjes røyken med finstøvet vann. Til slutt ledes den rensede røyken ut i omgivelsen via en 70 meter høy pipe. Det som slipper ut gjennom pipa er hvit, luktfri røyk som hovedsakelig består av vanndamp, CO2, nitrogen og oksygen. La oss nå se hvordan energien utnyttes. Dampen fra kjelen driver en turbin som omdanner dampenergien til rotasjonsenergi. Turbinen er koblet til en generator som så omformer rotasjonsenergien til elektrisk kraft. Elkraften går ut på det ordinære høyspentnettet. Fremdeles er det mye energi igjen, og denne brukes til å varme opp vann som sendes ut på fjernvarmenettet i Kristiansand. I det ene røret går varmt vann til byen. Vannet har høyt trykk og en temperatur på inntil 120 grader. I det andre røret kommer vannet avkjølt tilbake til returkraft for å varmes opp på nytt. Fra hovedrørene går det avgreninger inn til en kundesentral. I kundesentralen veksles vann ut til oppvarming og til varmt tappevann. Dette gjøres ved hjelp av 2 varmevekslere. Den ene veksler til varmt tappevann, den andre til oppvarming. På kundesentralen fordeles vannet rundt i byggets rørnett. Stuen kan varmes opp ved hjelp av vannbåren gulvvarme. I tillegg til gulvvarme på bad, gir fjernvarmen varmt tappevann til dusjen og vasken. Som alternativ til gulvvarme kan radiatorer benyttes til romoppvarming. Det avkjølte vannet sirkulerer nå tilbake til kundesentralen for å varmes opp på nytt. Vannet har nå avgitt varmeenergi til bygget og returnerer nå til returkraft.